Sentiamo dopo. Sono connecto. Burning out again. Så akkurat det kom til da. Guess there's really nothing much to say. See, this place is as dirty as I feel myself. For I still lose the riches I peruse of hell. That evening prayer, those memories in my little bedroom, mama on my knees. It's where I'm at, down in Los Angeles. Again. Så kom det, og så reiser Håvard seg med, fra suttepennen sin og kom bort til meg og sier den teksten vil jeg gjerne skrive. Altså han bukka liksom den låta der. Så hva han mente om det, for at der var det noe som han tente på da. Liksom. Og så dro vi til Los Angeles. For dette var på slutten av arbeidet med hele Wild Seed-plata. Den var spilt inn egentlig. Og jeg hadde veldig på følelsen at det var
to låter til som skulle skrives, liksom. Og jeg visste at den lå der, men, men den var på en måte, på det tidspunktet egentlig en, for så vidt interessant, men litt slapp ballade, det var ikke ballade, jeg tenkte ikke så mye på den. Nei. Så dro vi dit, og så skriver Håvard, inspirert av noen fortellinger som han kommer over der, teksten til Christmas Car.